Velkommen på Sjømannskirken. I dag det onsdag, og det betyr hyggekveld. Og gjestene som I dag skal ha denne kvelden Lars Klevestrand, Nissa Nyberge og Åge Haugan. Det skal bli en flott Evert Taube-kveld. Det jo blitt presentert alle sammen I og for seg, så det nesten unødvendig for meg nå å si at de som entrer scenen Nissa Nyberget som kommer her. Chan på tiden. Og Åge Haugan fra Trøndelag. Trøndelag. Jeg trøndelag. Ja, men Hua Hin, hva det jeg skulle sagt? Hua Hin. Det noen som kaller det Hua Hoi. Men det Hua Hin det heter. Kan jeg også si at det mange av dere antagelig som har danset til Åges musikk, for han altså Mr. Viking. Han drev danseorkestret Vikings I gamle dager I Norge. Der har vi det. Det har vi. Åge. Ok. Det står altså Evert Taube på plakaten, men det står også andre viser, og vi kan jo ikke la det bare være Evert. Vi har så mye annet vi har på hjertet, og det som ligger meg veldig nære visene til Erik By. Og jeg pleier å si, og uten at noen må bli fornærmet her I gården, at min første bibel, det var Erik Bys første visebok, som het Venners viser og egne vers. Den fikk jeg til jul I 64 av en velmenende kusine, og dermed var jeg I gang. Og der sto blant annet disse første slagerne til Erik By, Anna Lovinda, Skomværsvalsen og denne visa her, som jo en sjømannsvise, så det holder. Og her kan dere være med å synge så mye dere vil, bare det samme melodien som Kari Svensson pleier å si. Gå til onkel! Ja, det vondt å være blakk her I bål I mål, men det ti ganger verre I Roang. Og blir du akter og seiter I Singapore, da syns du sjømannslivet en sorgesang. Lars Klevestrand og Nissa Nyberget på besøk. Engelsviken I Pattaya. Jeg skal snakke med noen thaier snart. Hvordan tror dere de ser på Taube? Hvis de fikk oppleve, så tror jeg de vil begeistres. For dette er universell musisering. Det fantastisk musikk, så de vil jo uansett ha veldig glede av det. Og de vil også skjønne nesten intuitivt at her det et uttrykk, her det poesi som angår oss alle, så jeg tror på det. Og taiene jo så hyggelige og så åpne, så jeg tror det vil gå bra, Nissa. Jeg tar med det der med musikken en gang til, ja, altså, fordi at alle tror at, eller vi tenker på Taube som en fantastisk visedikter, men komponist, du verden, det musikk som går rett I øret. Man husker med en gang. Sang. Da må hun gå til lumpen, gå til lumpen, bare gå til lumpen med klopper og klær. Kom til lumpen, snille unge, bare kom til lumpen på krokete knær. Ja, altså nå, Lars jo førstereisgutt. Han har jo vært I Thailand nå I 8 dager totalt. Jeg har vært her I 8 år, og vel så det. Jeg har vel, altså jeg må si at jeg blir mer og mer fascinert av thailandsk thai-musikk. Den vanskelig å gripe fatt I med en gang, for den så forskjellig fra det vi holder på med. Men min drøm absolutt å kunne spille mye mer med thai-musikere. Jeg har jo hatt gleden av å gjøre det til nå, men bare fra tid til annen. Men det mange flinke musikere I Thailand, og så jo musikk et universellt språk, og det lett og møtes hvis man bare har noen felles akkorder og som et utgangspunkt. Om sider kom han trett som alle boden når det kveld og den bleke netten gress og sten og hekk og den som var så blank I solefallet men mørket kom og kulen den var vekk. Thank you.
som var blitt borte Og marken lå der, nattekall og vår Hvilke forhold har du til Thailand da, Klestan? Vi har et veldig, veldig godt forhold til dette landet Jeg har ingen grunn til at det skulle endre seg noe særlig Så jeg må bare komme tilbake og forsterke det Gjøre det litt grunnligere Du tilbringer mye tid her. Vil du si at du skrur på thaien I deg når du her nede, eller forandrer deg på noen måte? Nei, ja, jeg forandrer nok. Du begynner å snakke thai med en gang. Du begynner å snakke thai. Ja, jeg er veldig interessert I språket. Jeg prøver alt jeg kan å lære meg så mye som mulig. Og ikke minst å lære seg litt grann hver dag. Men skru på thai... Jo, jeg jo gift med en thai-jente, og vi har vært sammen I 9 år, så det klart man blir påvirket av det. Og man blir påvirket av kanskje spesielt tempoet her nede. Sabailan, ikke sant? Det synes jeg nok det mest fascinerende. Og ikke minst etter en hard jobbeperiode som vi alltid har om sommeren, hvor vi spiller 70 forestillinger I Engelsviken med Tob, da det godt å komme til dette landet her, hvor alle smiler og alle går sakte. Men jeg kan ikke minnes om han gråt. Og vi som har den lille jord våren, og tror at inte teller uten den, får drømme at han leter mer I våren. Finner oss igjen Har vi nå fått en ny thailandsvenn som kommer til å handle seg leilighet og feriere mye her nede? Ja, ja Hør på han Klart jeg kommer igjen Det jo bare tull å la være Det veldig deilig dette her altså. Akkurat hvor mye jeg kommer til å gro fast det må vi se på, men Nå har jeg begynt, så får vi bare se på fortsettelsen. Okay. What do you think about the concert here today? Oh, it's very nice. I don't know what kind of this concert, but it's kind of like a folk music. It's very nice. It's very good. A little bit strange, but I don't understand about the meaning of the music. But kind of like a funny song or something like that. Do you think this music is popular with young or old people from Europe? I think from old people. Why? Because I saw a lot of old people coming here.